Ah! Faen i helvete, altså. Jævla drit. Det skal faen ikke være lett. Ingenting er gjort klart, bare sorgen. Sånn. Er det noe kaffe igjen her, da? Her er den kaffen. Å være tilbake i Norge er et jævla helvete. Det var ikke planen i det hele tatt. En vanlig dag for meg nå er å stå opp, kjøre meg tramadol, paracetamol, prøve å få ordnet opp litt business, sitte litt på piano, klimpe litt, lese litt fransk litteratur om proletariatet på 80-tallet, i det hele tatt. Åndelig påfyll. Beinet, jeg var på Fins Beach Club. De som har fulgt meg på Instagram har sett at jeg var ganske tung der. Folk drev og tok flikkflakk og alt mulig. Jeg visste at jeg kunne ta backflip, så da ble det backflip da. Men i det jeg tar backflipen og lander, så bare hører jeg at beinet knekker og vet at jeg er så effekt da. Sånn som det ser ut nå, så må jeg gå på krykker alt fra halvannen måned til tre måneder. Det jeg føler om at jeg må gå på krykker så lenge, er at jeg er en jævla gjøk. Og at jeg har tatt min siste backflip for resten av livet.